Hvem er du? Hallo? Ok. Å Gud, jeg kjenner hjerteslå. Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en helt ny video med meg her i dag. Grilla Challenge er tilbake! Jeg er så spent på å spille videre med denne familien her. Som jeg sa i videoen her om dagen, så vil vi da starte da med Mathias og Fabian. Så her er da leiligheten til gutta. Jeg har veldig lyst til å vise dere denne her. Så de bor da i byen sammen. Mathias har da rommet sitt nede her. Og så har vi da kjøkkenet vårt her. Og så bak her så har vi et lite bad, eller helt lite. Her skal jeg få satt inn noen vaskemaskiner, for det gjorde jeg plass til når jeg bygde der. Men når jeg bygde det her, så var ikke den pakka kommet igjen da. Oppe her så har vi da rommet til Fabian. Av en eller annen grunn så drev jeg å blande Ruben og Fabian hele tiden, så jeg bruker navnet om hverandre. Så vi har da et lite kontor til Fabian her, og hvor han da har utsikt over byen fra PC-en sin. Egentlig ganske fin utsikt det her. Jeg ville lett hatt den utsikten her, altså. Og som jeg da sa i forrige den der oppdateringsvideoen som jeg postet på mandag, så har jeg ikke fått tatt ordentlig der timejumpet med Fabian og Mathias. Så Mathias er fremdeles bare en senåring, mens Ruben... Fabian, hvorfor gjør jeg det der hele tiden? Han er da fremdeles en ung voksen. Jeg er litt usikker på om jeg skal hoppe dem opp, eller hvordan jeg skal gjøre det her. Men altså, det var jo egentlig en tanke om at jeg skulle gjøre sånn time jump, så... jeg klarer ikke å bestemme meg! Og jeg likte egentlig veldig godt stue her, hvis jeg hadde lov til å skryte av meg selv bittelitt. Jeg likte egentlig generelt stilen i det huset her. Ville hatt en leilighet her selv. Du er på vei til å spise, det er supert. Du skal på jobb om 3 dager. Så det vi kan gjøre, er at vi inviterer Yuki over. Hun er jo egentlig bare en tenåring, men jeg har en plan her. Perfekt. Ja, det er en plan. Du kan egentlig bare invitere henne over med en gang. Oi, klokka 5 om morgenen, det er ikke sikkert du har lyst til å komme nå. Det tenkte jeg på over en gang. Yuki sover. Ok, hun ble ikke sint. Da prøver jeg en gang til. Inviter Yuki over. Nå er klokka 7 om morgenen. Kanskje litt bedre heller nå. Yuki Bear kommer straks. Supert. Kan du gå og invitere henne inn? Ektefølt kompliment. Gjør dagen lysere. Kom til nivå 3 i karisma. Nå kan Fabian gi penger til veldedighet på nettet, øve på kjekke replikker i speil og gi andre simmer komplimenter. Nice. Bli inspirert, den kan vi pinne. Fortell vits om mote, og så kan du lære litt om ansvar. Den forsvant nå, men du kan dele en hemmelighet. Så sier vi nå at Mathias våkner opp nå. Han må egentlig veldig på do, så du kan gå og bruke den. Fabian ble nettopp god venn med Yuki. Fabian begynner egentlig å bli veldig trøtt. Vi kan egentlig gå og prate her, i stedet for å stå i gangen. Kan vi få Mathias til å skifte antrekk til hverdagsantrekket sitt? Oi, hva stod der? Jeg vet ikke hva som stod der. Men vi kan si at han går nå og hilser på Yuki, fordi han er jo en hyggelig person. Nå må vi få gjort litt her. Ektefølt kompliment. Fabian er nå så trøtt at han bare, vet du hva, jeg går og legger med meg, men gå og snakk med brutteren, han er kjempekul. Fortell en morsom historie. Fikk karismaferdigheter. Den nye karismaferdigheten til Mathias Aspargus medvirker til at han kan fortelle bra vitser oftere og lære om andre simmer fortere. Flere varierte typer handlinger låses opp på høyere nivåer.
kan vi være sykelig opptatt av dataspill, og så kan vi gi ros. Fortell en dramatisk historie. Åh, nei, go away. Ha en dyp samtale. Jeg antar at du ikke har ønsket deg. Nei, dere ikke det. Skryt av klining. Del ideer. Hvem du? Hallo? Ok. Morgen, du? Ah, æsj, fruktkake. Jeg burde egentlig ikke noe. Takk for at du var sammen med meg. Se senere. Pillerne her gikk egentlig ikke helt som jeg hadde tenkt på meg. Men vi kan jo egentlig bare gå og henge litt grann med... Kan vi bare ta ryddevekta her? Vi kan jo ta oss og invitere Yuki til byen. Da stakk vi til byen en tur med Yuki. Kan vi snakke... Åh, oh, herregud! Åh, oh, shit! Åh, oh, herregud! Notatblokka mi datt ned. Åh, hjertet mitt topp over et slag, tror jeg, der, altså. Åh, Gud, jeg kjenner hjerteslå. Mathias Aspargus har funnet ut at Yuki jobber som elev på Buckingham videregående. Gi kompliment om utseendet. Åh, hun har flørtet det. Perfekt. Flørt. Så, kan vi gjøre noe mer flørtete? Still Vovut spørsmål. Spør om single er kanskje greit å vite. Hold i hånd. Yes, hun er single. Not for long, I say! Kyss på halsen. Spør om å være kjærester. Yay, det blir kjærester! Åh! Nesten så jeg litt vondt av stakkars Fabian nå. Kyss på hendene. Åh, herregud, den der måleren deg, fort opp. Vi kan jo egentlig bare be henne på date her nå, egentlig. Vær sosial med daten, sitt og snakk med daten, og flørt med daten, og vær flørtete. Så da kan vi gå inn... Hvor skal vi sitte? Sitt og prat her. Flørt med daten. Vi kan ha en dyp samtale. Ja, kan du ikke bare sitte der, takk? Gi kompliment om utseendet, så skal vi fortelle tre vitser. Fortell vits om Sunset Valley. Fortell morsom historie. Jeg tror det går som en vits. Romantikkfestivalen her i byen, vi må jo dra dit. Hvor var det å stå at den var? Kan ikke reise mens det er noe som foregår. Ok, men da drar vi på planet Honeypop. Ok, vi kan ikke reise fordi det er et sosialt arrangement som foregår. Men er ikke det her planet Honeypop? Jeg litt husker. Jeg har hørt at du og Yuki hadde blitt sammen. Gratulerer med ny kjæreste. Hvem har fortalt det til fatteren? Åja, vi er på gulddate allerede vi. Da kan vi ta oss og avslutte den daten her. Og så tar vi med oss Yuki da på romantikkfestivalen, og går da på Planet Honeypop. Let us see, kan vi gå inn hit og snakke med dere guru-damma? Men helle opp til Kura til sammen. Det hadde vært litt koselig å gjøre. Og så kan vi gå og snakke med dere her. Spør guru om gjeldende forhold. Gikk ikke så veldig bra for han som prøvde å kaste rosenblad på Yuki der. Men hva sier jeg? Dere har i hvert fall feil som matcher hverandre. Oi. Erklær spontan lidenskap. What you want? Vær vennlig om for Yuki. Så det kan vi egentlig få til med her. Bli kjent med. Flørt med Juliet! Oi. Er det hun her? Drama. Vi kan jo gjøre det, vi. Så da må jo da han velge, vil han ha Juliet eller Yuki. Kanskje litt dumt å flørte med hun rett foran Yuki. Dette kommer ikke til å gå bra.
Da fikk de seg en liten knekk på forholdet. Jeg vet ikke, folkens. Hva syns dere? Juliette er jo søt. Yuki er jo... I don't know, guys. Hvem skal vi velge? Men jeg føler kanskje at Juliette er nok litt mer Mathias sin type, altså. Legg igjen en kommentar under her. Hvem du vil at vi skal velge. Skal vi gå for Yuki? Eller skal vi gå for Juliette? Jeg er veldig spent på å høre fra dere. Og så ses vi snart igjen. Ha det bra!